attraktivt med Spinnanger og Skarlund som sponsorobjekt er at de er noen av de sentrale skikkelsene og gjerne det laget som kan nå lengst både i Stavanger og i Kristiansand. Det gjør at de vil spille mye på TV i de to hjemmebaneturneringene. Og det gjør at det er mange selskap som ønsker å knytte seg opp mot den type profiler. Hello, I'm Andy Sess from France. We came here to practice with Tarier and Martin. It's a really good team. They have a lot of skills. They are really complete players, and I think they're going to be among the top 15. La verdad que son un equipo muy fuerte, tienen muy buen bloqueo y luego en defensa también muy regular en la colocación y eso les puede ayudar a... ¿no? Cada año es diferente y creo que tienen muchas opciones de estar entre los 15. And you're singing the song, singing this is a lie.